Takk, president. I denne saken her så er Høyre helt på linje med regjeringspartiene, og vi stiller oss bak argumentene fra foregående taler. Det kan være flere grunner til at utenlandske aktører vil påvirke et demokratisk valg. Det kan være fordi en vil forsøke å påvirke utfallet, eller fordi en utenlandske aktør mener noen partier eller regjeringskonstellasjoner gagner de mer enn andre. Noen vil gjerne skape splid i samfunnet, eller mistillit til institusjoner og systemer. En kan ville styrke eller svekke partier som i enkeltsaker er av interesse for trusselaktører. Dette er ting vi ser skje i flere vestlige land om dagen. Å skape usikkerhet om valgresultatet er kanskje et mål i seg selv for et regime som ikke er demokratisk anlagt. Men å påvirke valg er bare en av måtene en kan drive påvirkningsarbeid. Norge har til nå manglet effektive virkemidler for å hindre påvirkningsaksjoner, selv om både PST og E-tjenesten har advart mot dette flere ganger. Påvirkningsaksjoner har ikke vært ulovlige. Det kommer på plass nå. Det har ikke vært straffebelagt om en fremmed stat driver påvirkning mot norske politiske prosesser. Derfor har det vært vanskelig for politiet å forebygge og etterforske dette. Sikkerhetstjenesten har rett og slett ikke hatt juridiske verktøy til å etterforske og drive etterretning hvis andre stater driver med påvirkningsoperasjoner i Norge. De andre nordiske landene har sånne lovhjemler, og allerede i 2021 så ble det sendt ut forslag til lovgivning som nå er fremmet i en noe endret form, men det er stort sett sånn som det ble foreslått tilbake i 2021. PST vil nå få hjemmel til etterforske skadelig påvirkningsvirksomhet fra utenlandsk etterretning. Det er gjort grunnige vurderinger hvordan disse truslene fra fremmede stater best kan bli møtt, samtidig som hensynet til ytringsfrihet og personvern er ivaretatt. Dette er godt beskrevet i proposisjonen. Det finnes nok eksempler på aktivitet fra fremmed etterretning i Norge, og aktiviteten er dessverre tiltagende, og jeg ser flere her i salen som har oppdaget hva det vil si at utenlandske aktører prøver å hakke seg inn på sin egen mailkonto. Så dette er noe som skjer rundt oss hver dag. NATOs analysesenter, Stratcom i Riga, de følger mønstrene for russisk propaganda tett. Og de har publisert en rekke rapporter om russisk bruk av tradisjonelle og sosiale medier, inkludert rapporten Russlands fotavtrykk i det nordisk-baltiske informasjonsmiljøet. I 2018-rapporten så får vi se hva som er de russiske narrativene om Norge, fortellinger som blir plantet i medier og offentlighet både hjemme og ute. Som at flyktninger er et problem her, og at islam splitter og destabiliserer. At Russland er en forsvarspolitisk trussel mot Norge blir latterliggjort, og kritikk mot norsk barnevern får stor omtale. Norge utenfor EU er også en god rollemodell for Storbritannias brexit. Vi ser dessverre at sånne aksjoner er i ferd med å bli helt vanlige, og det er vanskelig for folk å skille mellom hva som er reelle nyheter og hva som er noe som er konstruert. I en annen Stratcom-rapport som heter «Vasking av informasjon i den nordisk-baltiske regionen», så blir det avslått hvordan nyheter blir kvitvasket, vris og forfalsket. I vår tid så får dette en uunngåelig spredning i sosiale medier, og konklusjonene kan leses som dyster. Sitat, «Norge regnes som et høyt prioritert mål for vridd informasjon fra Kreml og Kreml-aktører». Disse russiske teknikkene styrker først og fremst hjemlandets eget bilde av hva som er galt i Vesten. Men nyhetsbitene har også et internasjonalt publikum gjennom nettsted og TV-stasjon RT, tidligere Russia Today, og den engelske versjonen av nettavisen Sputnik News. Begge eier den russiske staten. Når anonyme nettkontoer bruker sosiale medier til å forsterke spredningen, stenger ikke grenser for påfyll til eksempelvis høyre-radikal nettdebatt i Europa, eller til sinte anonyme nettdebattenter her hjemme. Høyre er fornøyd med at regjeringen har fulgt opp lovforslagene som ble sendt på høring for en del år siden. Vi har jo etterlyst de ved flere anledninger. Det er bra dette nå kommer på plass, og jeg vil gi honnør til regjeringen for at dette er fremmet i en proposisjon som vi mener er balansert og ivaretar Norges interesser på en god måte.